Ja, da vil jeg begynne med å ønske velkommen til dette foredraget. Og ja, Jesus han startet med 12 disipler, og vi har i hvert fall slått det, så det er en god begynnelse. Så, ellers, ja, Bibelens skjulte kunnskap. Ellers kan jeg begynne liksom med sånn litt oppvarming, så var det en bibelselger som solgte enormt mye bibler. Og tingen var den at han stampte. Så de andre bibelselgerne, de kunne ikke helt forstå hvorfor han klarte å selge så mange bibler. Så de sa det til han, du, hva sier du til det du, siden du selger så mange bibler? Jo, det som jeg sier, vil du kjøpe en bibel, eller vil du at jeg skal lese den for deg? Kjøpte de meg en gang. Men jeg tenkte jeg skulle begynne med, og så jeg har gitt ut en sånn liten diktsamling, visdomsvers på kryss og tvers, og jeg tenkte jeg skulle begynne med å, kanskje, ja, da kan det virke som jeg liksom prøver å trekke ut siden, at jeg har liksom ikke noe å si, lese Olav H. Hauge-dikter, siden vi skal ha litt kultur, for det kom jeg bare forbi nå, og så følte jeg bare på meg. Nei, det blir sidesvaret. Vi begynner rett på stormesteren her. Jeg har skrevet et dikt om Jesus. Så jeg tenkte jeg skulle lese det diktet, folker. Det er litt langt, så dere må på en måte henge med. Ok. En jøde kom til Gud fullstendig sønderknust og deprimert. Medfølende spurte Gud hva som hadde passert. Det mest forferdelige har skjedd, men la det bli mellom oss to. Du forstår, min sønn har skiftet tro. Han har truffet en misjonær og vendt om og konvertert til kristendom. Det kan selv i de beste familier ramme, men med min sønn skjedde nøyaktig det samme. For farskapet hadde forresten ikke Josef noe alibi. Noen mener det var et mirakel med en helt ny vri. Dette var jo lenge før prevensjon, p-piller og slike greier, men er selvsagt ikke noe problem for Herrens uransakelige veier. Jomfrufødsel er et symbol på det som aldri blir født, men varer evig. Det er eksistens, bevissthet og verdens lys. Men å forstå dette krever læring. Han ble altså født i en stall, men fikk siden et kall. Først utdannet han seg til snekker, siden ble han en åndelig vekker. Se, nå ringer det fra høyere hold her. Han hadde et ganske fantastisk liv. Særlig berømt er han for å gjøre vann til vin. Han samlet tusener og mettet dem bare med to fiskere og et par brød. Han utførte mirakler, gikk på vannet, hadde disipler og på visdom bød. Han kalte seg jødenes konge, og historiene om ham er mange. Mange tror til og med at de er sanne. Han samlet folk fattige og gikk selv i enkle klær. Det var blant annet dette som gjorde ham så populær. Blant fariseerne og de skriftlærde vekket dette en voldsom sjalusi. De gikk til romerne og fikk han dømt til døden for blasfemi. Pontius Pilatus avsa dommen etter å ha konsultert med rådene, mens prestene og jødene hadde trukket i trådene. Da han brøt moseloven og helbredet på en sabbat hvor alle skal ta det med ro, ble han først av Judas forrådet og siden arrestert, men ikke for sin tro. Korsfestelse var en grusom straff som kun ble gitt til de få, aldri for Guds bespottelse, vranglære og blasfemi begå. Den slags praktiseres faktisk av muslimer den dag i dag og er lite kultivert. Romerne hadde strenge straffer, men var tross alt ikke så usivilisert. Det merkelige er likevel at ingen historikere den gang har noensinne skrevet om denne berømte mann. Det gir grunnlag for en helt annen teori, nemlig at historien om Jesus faktisk er en fantasi. I Egypt, Persia, India går den samme historien igjen i mange variasjoner, og er nok en vandrehistorie i en av oldtidens mange fortellertradisjoner.
Korsfestelsen var riktig nok en spektakulær hendelse. Det var neppe det som førte til min sønns omvendelse. At dette er et uttrykk for min kjærlighet til min sønn, savner enhver logikk. Det er derfor dette er en historie full av symbolikk. Å tolke dette bokstavelig og katolsk er faktisk ganske diabolsk. Å synde i øst og vest er visstnok ikke så nøye, så lenge en tror og for konger og øvrighet seg vil bøye. Å dele ut evig liv og frelse automatisk er ikke min stil, for alle må gjøre en innsats og er selv ansvarlige for sitt åndelige liv. Min sønn var nok en åndelig lærer i ulike esoteriske tradisjoner, men å starte en ny religion var neppe hans ambisjoner. Han var jo hele sitt liv til jødedommen forbundet. Kristendommen var jo på hans tid ikke oppfunnet. Det skjedde først 150 år etter, så Gud sa til jøden, gå derfor hjem og vent. Deretter gjør som jeg, skriv et helt nytt testament. Det nye testamentet er faktisk en brukbar bok med mye visdom. Sjekk for eksempel hva Markus i kapittel 4 og vers 34 skriver om. Han talte kun til dem i lignelser og symbolikk, men til disiplene i enerom forklarte han den indre logikk. Det er slik dem som søker kunnskap og frihet tenker, og bryter trangsynhetens dogmatiske lenker. Som det står skrevet, den som søker skal finne, den som tenker selv skal uvitenheten overvinne. Jesus hadde helt rett da han sa at vi alle er ett. Adskiltheten mellom deg og meg må opphøre om du vil være blant de kule, ellers sitter du fast i dualismens illusjon av uvitenhet som slavene i Platons hule. Ikke dualisme at alt er ett er ikke så lett å forstå, men prøv likevel om du virkelig frihet og frelse vil oppnå. Kristen, jøde, muslim, buddhist eller hindu er uten betydning. I hvilken form du tilber meg er ingen hindring. Den som søker og elsker bare meg har funnet den rette vei. Ok, så, ja, altså Bibelen har opptatt meg lenge i ulike varianter, og det er jo selvfølgelig en viktig bok som nå i opplag kun er slått av IKEA-katalogen. Så det er fortsatt en bok som er en veldig viktig del av vår kultur, og det er utrolig mange uttrykk som vi bruker, som rent faktisk kommer fra Bibelen. Så bare det å pløye seg gjennom, for eksempel etter evangeliene, Markus evangeliet, Matteus evangeliet osv., så vil du bli overrasket hvor mye du vil kjenne igjen. Som for eksempel, det er bedre å ha en fugl i hånden enn ti på taket, eller intet nytt under solen, eller sette sitt lys under en skjepper osv. Veldig, veldig mye av vår kultur kommer fra Bibelen. En veldig viktig del av å forstå vår egen kultur, av å ha kjennskap til Bibelen. Nå var jeg så heldig at jeg hadde en skole, flere frøkner når jeg begynte på folkeskolen i sin tid, som da hadde ambisjoner om å gjøre hele klassen til misjonærer. Så vi fikk jo da på en måte hamre inn bibelhistorie og salmevers, så det holdt. Og det har jeg da fått siden mye glede av, sånn at jeg da kunne da skrive denne her boken om siden og på en måte ta et kraftig oppgjør med den mer, hva skulle jeg si, dogmatiske forståelsen av Bibelen, og gi på en måte et nytt syn på det som egentlig står i den boken. Og det som jeg mener er jo det at det står mye visdom, og det som er på en måte essensen av åndelig søken, det står i Bibelen. Men Bibelen har den ulempen at det er skrevet i koder, det er skrevet i symboler. Og hvis du ikke på en måte forstår de symbolene, så kommer du på en måte helt på bærtur. Og da skjønner du egentlig ikke hva de prøver å fortelle. Men det er litt som med eventyren, at det ligger på en måte, der er en fortelling her med på en måte en betydning på flere plan. Og det står jo tydelig også da i Bibelen, hvor for eksempel i
skal vi gjøre litt kristen der. Markus 4, 34. Og da er det jo sikkert meg. Åja, Markus 4, 34. Ja, ikke sant? Ok. Men for dere som ikke er helt der, så er det da, der står det et interessant vers som sa, han talte kun til dem i lignelser, men til disiplene utla han alt i enerom. Ikke sant? Så det som da menes her, det er at det er disse lignelsene og historiene, men det er en dypere fortelling, det er en dypere forklaring, og den blir gitt i enerom til de som på en måte er klar for denne kunnskapen. Og så det er noe av det som denne boken handler om, det er at det tar opp ulike historier i Bibelen, ulike aspekter av Bibelen som alle kjenner til, og gir det på en måte en dypere tolkning av det som da er på en måte mitt, hva skal du si, syn på det da. For å gi et eksempel på det som jeg synes er den aller største kortslutningen og misforståelsen i kristendom, det er definitivt Jesus korsfestelse og død. Og det er jo da selvfølgelig hele bærebjelken av kristendommen, fordi hvis du, det er mange oppfatninger av å være kristen, fordi mange, sånn som foreldrene mine, de var kristne, ikke sant vel? Men deres oppfatning av å være kristen, det var bare å være snill og grei og ikke gjøre noe galt. Ikke sant vel? Det å være et godt menneske, det er manges oppfatning av kristendom. Å si at Jesus var et veldig godt forbilde for neste kjærlighet, elsk din neste som deg selv, og så videre. Ikke sant? Du kan nesten ikke få noe bedre religion enn akkurat det. Men hvis du spør en teolog, så vil jeg si, det er alt for, det er liksom barnslig, det er for enkelt. Det som er på en måte bærebjelken, det er at Gud, han døde for våre synder, for du må jo forstå at det er jo noe grunnleggende gale med det, sant? Du er en synder, så derfor gjennom hele kirkehistorien, det første som skjer når du kommer inn i kirker, det er det at de ber deg om å reise deg opp og bekjenne dine synder. Sant? Det er jo en vanvittig dårlig start, spør du meg. Det er jo som når noen, sant? Hvis vi skulle begynne, nei, det er jo som jeg begynner å fortelle, de har det klare over det at alle er drittsekker, ikke sant vel? Og dette skal vi hjelpe deg med, vi skal bare komme til meg og høre på Greger og si, så skal vi liksom få den verste stanken vekk, ikke sant vel? Altså, det er, ikke sant? Det er selvfølgelig en lang historie om da, hva skulle du si, religionens indoktrinerende, disiplinerende funksjoner og så videre, som kontroller massene og så videre. Men hvor kommer vi hen? Jo, altså, så det er en dypere forklaring, ikke sant? Og da er poenget det at han døde for våre synder og så videre, og på den måten så får vi evig liv og så videre, uten at de på en måte prøver å definere ja, hva er evig liv, ikke sant? Det høres jo ganske kjedelig ut i lengden, ikke sant? Men bortsett fra det, Så jeg mener jo det at dette er en symbolsk historie. Og jeg kan fortelle en tilsvarende historie, fordi at i India, der var det også en Guds sønn. Og det var da sønn til Shiva. Shiva er da, regnes da i India som liksom, det er Gud selv, i en av hans Guds mange former. Og han hadde en sønn som het Ganesh. Men han visste ikke om denne sønnen, fordi at han var sammen med sin kone Parvati, og så en dag så fikk Shiva, han fikk lyst til å gå og meditere. Og så gjorde han det, og så reiste han opp til et fjell i Himalaya, og så satt han i 1000 år og mediterte. Og så etter en stund i de 1000 år, så sa han, ok, nå fikk han lytt på litt sånn sengekos og savnet Parvati, så han ville hjem til kona si, rett og slett. Så han liksom kastet inn håndklæ, 1000 år, det var ok. Han hadde liksom planer om å sitte litt lenger, men altså, det holdt. Så når han da kom til slottsporten, så ble han møtt av en liten gutt, som han da ikke var klar over var egentlig sin egen sønn, fordi i mellomtiden så hadde han hadde besvangret Parvati før han reiste hjemmefra, og så, ikke sant, så hadde ikke hun tatt sånn graviditetstest, han visste ikke om det. Og så sier han gutten, ja, hvem er du for en bums, ikke sant? Du ser jo helt, du har jo ikke barbert deg, eller vaskt hår på 1000 år, sant? Jeg tror du får slippe inn her. Ikke sant, og forresten så ligger mor min Parvati, hun ligger og tar et bad akkurat nå, så du får ikke komme inn. Og så ble Shiva, han ble jo sintet da, sant? Ja, ikke sant, hør, hvem er du for en liten djupling, sant? Så da tar jo da Shiva rett og slett og hogger hovet av denne lille gutten, ikke sant? Og det blodet spruter og i det hele tatt, sant? Ganske heftige, dramatiske greier, minst like ille som å bli korsfester, ikke sant, en barbarisk opplegg. Og så kommer jo da, hører jo, sant, og så hører jo, Parvati hører jo dette opp fra badet, sant, så kommer jo hun styrtende, sant, ved å si, hun ble jo kjempeforbannet, og sier, du, jeg hørte, det, altså, dette må du fikse, altså, det blir ikke noe på deg hvis ikke du får dette i orden. Og så springer da, Shiva, han springer da ut, og jo, ble jo liksom litt lei seg da, sant, og han springer ut, og det første han finner er jo da en elefant som ligger og sover.
i veikanten. Så da tar han og hogger like godt hodet av den elefanten, og så kommer han tilbake med... For du sa jo han skulle finne et nytt hode. Hun sa jo ingenting om at det skulle være hva slags hode det skulle være. Så et elefanthode må jo være like bra. Og så setter han det elefanthode på Ganesh, og hvorpå da gutten vogner opp, og så blir det da fryd og gammen. Og så er alle glad igjen. Så det er da historien til Ganesh, som er da en nei, det er vel, det er ikke Ganesh, det er han og mann der er bildet på denne, er det ikke det? Jo. Det var han og mann. Men altså, ikke sant, så Ganesh er jo da en av de mest sentrale hinduistiske gudene som alle ber til. Og så er det klart det at hvis du da begynner å fortelle denne historien og sier at dette er sant, dette er historisk korrekt, sant? Da vil jo folk si at den må du altså lenger ut på landet med. Sant? Så alle vil jo forstå det at dette er en symbolsk historie. Og det som er symbolikken her, det er masse symbolikk i den historien. Men den primære symbolikken, det er det at du må dø fra din gamle kunnskap. Hvis du skal ha ny kunnskap og innsikt, så må du dø fra ditt gamle jeg. Og så må du få et nytt hode, ok? Elefanten er et symbol på visdom og kunnskap. Den elefanten husker veldig godt. Så det at han får et nytt hode, det vil si at Ganesh, han representerer da selve, han representerer den som på en måte har gått gjennom en forvandlingsprosess, en sånn dødsprosess av å kvitte seg med det gamle, for da å gjenoppstå i det nye. Ikke sant? Ser dere parallellen her til hans kollega i religionsbransjen, ikke sant? Ja. Altså, det var det samme som skjedde med Jesus, ikke sant? At han ble korsfester. Altså, korset er et symbol på fornuft og kunnskap, og at han måtte dø på korsfest, på fornuftens alter, for da å gjenoppstå, for da å gå fra å bli Jesus, tømmermannen og misjonæren Jesus, til å bli Kristus. The Christ. Hvis dere har hørt om Krishna, Krishna, det er det samme. Krishna er bevisstheten. Så, eller Krishna er et symbol på bevissthet, som er på en måte veldig tydelig hvis du leser Bhagavad Gita. Ikke no? Så dette kommer fra, på en måte, dette kommer fra en felles kunnskap, sånn at Kristus og Krishna, det er det samme. Ikke sant? Så det er det som jeg da mener at historien om Jesus primært handler om, det er denne her transformasjonsprosessen og denne forvandlingsprosessen. Og det er det som er på en måte frigjøring, og det er en forvandlingsprosess som alle må gå igjennom. Og det er noe som vi selv også går igjennom i ulike faser av å få ny innsikt, og at vi da må dø fra det gamle for at noe nytt skal oppstå. Sånn? Så du ser hvor gale dette bærer hen hvis det er at du tolker denne historien bokstavlig, ikke sant vel? Sånn at vi skulle tolke den der Ganesh-historien bokstavlig, ja, det var det som skjedde, ikke sant? For det står jo, ikke sant? Altså, ikke sant? Så mange sånne ting. Så det er et eksempel på hvordan du må på en måte knekke kodene i det som rent faktisk er en visdomsbok, og hvor det er en dyp kunnskap ut og går. Ja? Så det var liksom bare for å illustrere den vinklingen som jeg har på det. Og så da begynner jeg da med, altså her er det jo da forskjellige kapitler i denne boken, hvor jeg snakker om skapelsen da, ikke sant? Så vi får jo se hvor mye vi klarer å dekke over bare i dag. Så dette er liksom bare en sånn smaksprøve, alle liksom å få liksom smake den siste nye rekesalaten i supermarkedet, ikke sant? Eller så hvis du vil ha the real thing, ikke sant? Så må du investere i denne boken. Jeg prøvde å selge den til en i går, så sa jeg, ja, vil du ha en bok som kan ligge på nattbordet? Så jeg, nei. Så sier jeg, ja, det er vel gjerne fordi du ikke har nattbord. Ja, det stemmer det, sier jeg. Så for de av dere som har nattbord, så er det altså bok her. Men, så er det da et kapittel om Adam og Eva, og det er et kapittel om Kain og Abel, der jeg snakker om de 10 bud, Moses, det er et eget kapittel om Jesus, og så er det et kapittel om astroteologi. Og det vil si, det er en dyp, det står veldig mye astrologi i Bibelen. Altså for eksempel at Jesus hadde 12 disipler, det er et symbol på de 12 stjernetegnene. Og hvis du går inn dypere og ser på beskrivelsen av de ulike disiplene, så vil du se at det er karakteristiske trekk som stemmer med de karakteristiske trekkene for stjernetegnene. Ja? Når 12-tallet går igjen,
så er det en henvisning til altså, 12 stammer i Israel, Jakobs 12 sønner og så videre. Sånn at det, det er en dypere esoterisk kunnskap som på en måte representerte disse historiene. Så der er det da et eget kapittel da om, om det som vi da kaller for astroteologi, for å se, vise, hva skal jeg si, en god del av astrologiske henvisninger til. Ja. Og så er det da rosinen i pølsen, og det er jo da Johannes' åpenbaring, som er på en måte verdens, det er verdenshistoriens mest berømte LSD-trip, eller syretrip, hvor, hvor en, altså Johannes, han tydeligvis tar godt for seg av en del av de psykedeliske stoffene som var i omfang, som var i omgang den gangen, og skrev, skrev da en tekst som ikke henger på spare greip, og som er, altså, ja, som mange har gitt seg i kast med, ikke sant vel? Men det er et fantastisk kapittel, og det er noen profetier der som er heftige opp mot ting som skjer i dag. Altså der er det beskrivelse av strekkoder, der er beskrivelse av Tjernobyl-ulykken, og der er en beskrivelse av dyrets merke 666, og litt sånn forskjellige greier. Så det, der er mye juice i det kapitlet der, altså for de som har på en måte et sterkt nok nervesystem, for å si det sånn. Så, og så var det, så jeg har en god venn, altså Silje Trym Mathiasen, som er sånn New Age-prest nær i Stavanger, og har skapt masse liv og røre, brakt inn en veldig flott fornyelse i kristendommen. Hun har lest denne boken og skrevet forord, men hun likte ikke dette her Johannes' åpenbaring-kapitlet, for det slutter så pessimistisk. Så derfor så er det da et etterord, hvor jeg skriver litt om omskjæring, for eksempel, for å få folk litt bedre humør, og liksom også om, men størst av alt er kjærligheten, skriver jeg da til slutt, sånn at det er, du blir på en måte løftet opp til slutt, sånn at du ikke liksom bare går gråtende ut etter du har lest denne boken her. Så ok, altså, som sagt, det er mye å gripe over her, så vi får bare ta det litt sånn litt improvisert. Og når det gjelder religion, så kan du si at det der er to former for religion. Og det er det som jeg vil kalle for dynamisk religion, og det er statisk religion. Og jeg tilhører dette som holder på med her, det er jo selvfølgelig dynamisk religion, ikke sant? Det høres litt bedre ut enn statisk religion. Så statisk religion, det vil si at motivasjonen for å være med i en religion, det er fordi at du søker trygghet. At religionen er på en måte en sånn ferdig pakke, hvor alt blir forklart, altså meningen med livet, hvordan alt er skapt, hvordan du skal oppføre deg, regler, altså du får en sånn fullstendig ferdig pakke som mer eller mindre rett og slett bare svarer på alt. Og det gir en veldig stor trygghet, og særlig da hvis du da kan bli med i en sånn skulderklappforening hvor alle mener det samme og føler seg som det utvalgte folk og har et helt sånn direkte forbindelse til Gud, den allmektige og så videre, og så er de i, altså skape et veldig fellesskap her, sant? Og så er det også viktig å ha en ytre fiende som da representerer kaos, og som du går an å rette all din innestengte aggresjon, den kan da rettes ut mot de som på en måte har misforstått det, og de som ikke tilhører de rette, og så videre. Ja? Så det er på en måte den statiske modellen, og som den dominerende delen av de som tilhører, som er religiøse, og bekjenner seg til en religion, de bekjenner seg til statisk religion. Selv også innenfor, altså religion har alltid vært i underholdningsbransjen. Ikke sant? Sånn at du kan si at hvis du tenker tilbake noen hundre år, så kan du si at den gangen vi gikk med tresko i bakgatene her i Bergen, ikke sant? Og vi jobbet hele uken, og vi jobbet hardt. Det var ikke TV, det var ingen underholdning, uten at du kom og spilte på Haringfølle av og til. Ikke sant?
Ja, men sant? Ja da. Men det var ved høytidene, ikke sant? Men stort sett så jobbet det var, det var harde tider, hardt arbeid. Så på søndagen så hadde du fri, du tok på de fineste klene du hadde, og du gikk i kjerke, du kom inn i kjerke, glassmalerier, orgelmusikk, og så en sånn en prest som kom opp på talestolen i svarte klær, og holdt liksom en sånn en tordentale i, utover menigheten. Så det var en utrolig sterk opplevelse. Ja. Og dermed så holdt de seg edru liksom nesten hele uka, liksom, frem til de kom til helgen, ikke sant? Så det... Det, det, det var på en måte, hva skal du si, både sterk underholdning, men samtidig også en sterk, hva skal du si, transformerende og sterke påvirkning som folk ble utsatt for. Men i dag så kan du si at den samme underholdningen, den, det har ikke den samme appellen lenger, enkelt og greit. Fordi nå er vi så overeksponert med film og underholdning og internett og så videre. Så derfor så må vi ha nå må vi ha indianerfjører, vi må ha alternativ messer, vi må ha delfinsvømming, vi må ha tantrisk sex, vi må ha guruer, vi må ha eksotisk røkelse, og så videre, og så videre. Så, her, så dette er jo også en religiøs arena, hvor det er bare underholdningen som er mye bedre her. Enkelt og greit, sant? Så store deler av det såkalte alternative miljøet er også på en måte statisk religion. Det er bare det at du har skiftet ut en type underholdning med en annen type underholdning, eller en type trosystem med et annet type trosystem. Og det alternative er en fullstendig resirkulering av kristendommen. Fordi det første du får høre når du kommer til kristendommen, det er at det er noe gale med deg. Det er sant at du er en synder, en arvesynder og så videre. Men det skal vi fikse, ikke sant? Hvis du bare tar imot Jesus, går det greit. Ikke sant vel? Men det er akkurat det samme når du kommer inn i den alternative verden, så får du høre akkurat det samme. Det er noe gale med deg. Sant? Du hadde kanskje en vanskelig barndom, og kanskje du er traumatisert, og du har ikke kontakt med følelsene dine. Ikke sant vel? Og du spiser gjerne ikke den rette maten. Ikke sant vel? Altså, har du glutenallergi og så videre? Ikke sant? Så det er akkurat... Altså, de også appellerer til skyldfølelsen, at du får det inntrykket, ja, det er noe gale med meg, jeg trenger å bli reparert. Ikke sant? Og så sier jeg, ja, men det er flott, og vi har akkurat det budskapet her, så det er bare å liksom bare melde deg på kurset her. Så det er veldig mye av de samme mekanismene som da går igjen, som er en resirkulering av et budskap som på en måte menneskeheten har abonnert på i tusenvis av år. Så dette er litt en sånn liten innsikt da, i den statiske religionen, og i den forstand at hvis du da for eksempel i kristne kretser sier det, vet du hva, jeg leste en bok om Buddha i går, sant? Eller vet du hva, så kult, han sier nesten det samme som Jesus, ikke sant vel? Og det er jo fullstendig hår i suppa, ikke sant vel? Altså, ikke sant? Det er som å miste hele høreapparatet i suppa, ikke sant vel? Altså, det er helt, sant? Det er ikke noe interessant i det hele tatt, ikke sant vel? Så da beveger du deg over i det som kalles for dynamisk religion. Når det er dynamisk religion, så søker du sannhet. Ja. Og da er det egentlig hvilken innpakning den sannheten kommer i, er ganske uinteressant. Så hvis det er at du kan finne den samme sannheten i det som Jesus sier, og det som Buddha sier, ja, men så det er jo kjempeinteressant. For da er det en rett og slett en forsterkelse av det med på en måte, av den sannheten, av den kunnskapen. Ja. Så men da begynner du på en måte på en ensom reise, fordi at da er du plutselig din egen autoritet, fordi at det er kun du som kan avgjøre hva som er sant, og hvilken sannhet som du vil kunne akseptere. Så hvis du er for dynamisk religion, så er det ikke godt nok at det er noen som forteller deg at sånn er det. Du er nødt til å forstå det for at det skal være på den måten. Ja. Og du godtar ikke hva som helst. Så da er du en sannhetssøker. Og det som du ultimate vil finne ut av, du vil finne ut av hvem du er. Fordi det er det som er det store spørsmålet. Du vil finne ut av, det er det som på en måte har plagt meg hele livet, eller som på en måte har vært min styrke da. Det er det at jeg har alltid vært veldig sannhetssøkende, jeg har alltid lurt på, jøss, hva er dette her for noe? Sånn, vi vågner opp hver morgen. Sånn, dette er jo bare altså, vi snakker med om psykedelisk reise, sånn, vel, mener, LSD kan jo bare pakke sammen i forhold til dette greiene som jeg opplever. Sånn? Altså det å ha en fysisk kropp og være her og kunne snakke med våre medmennesker og gjøre alt det kjekke som vi gjør og denne verden, altså at dette er mulig, sant? Altså det er jo bare, dette er det umulige som er blitt mulig. Og det å gå rundt og ta liksom dette for gitt og si at ja, det er jo klart det er på denne måten, sant? Det er jo et mirakel ut av en helt ufattelig dimensjon. Så
Og det er jo det store mysteriet, forstå hva vi gjør i denne verden, hva er dette livet for noe? Ja. Og det å begynne å åpne den døren, ikke sant? Da begynner du på dynamisk religion, og da blir du, hva skal du si, ok, du blir en søkende, du søker til sannhet, du søker å forstå hvem du er. Og da er det jo altså, det kjekke med det er jo det at dette er det noen som har gjort før oss. Og det er noen som på en måte har, etter min mening, knekt den koden. Altså, jeg mener jo da at det finnes denne kunnskapen om hvordan livet er skrudd sammen, og hva som er sannhet, hvem vi er, hva livet består i, og så videre. Alt dette her er på en måte beskrevet i det du kan kalle for universelle visdomstradisjoner. Og noen visdomstradisjoner, de uttrykker dette mer tydelig enn andre. Så da vil jeg jo, at da for eksempel det som er min, hva skal du si, hovedkilde av kunnskap, er det som heter Vedanta. Det vil si, det er indisk visdom. Og nettopp fordi at India har en mye større, både historisk og i dag, en mye større, hva skal du si, religionsfrihet, en mye større toleranse for hva folk kan tro på, hva folk kan gjøre, og så videre. Så har denne kunnskapen har på en måte overlevd gjennom de indiske tradisjonene uten å bli forandret. På den måten at de kan fortelle ting direkte. De trenger ikke pakke det inn i symboler og obskure historier hvor det på en måte må knekke koden. Okay? Så derfor så er, etter min mening, så er Vedanta og sånne bøker som Bhagavad Gita, det er på en måte i mye større grad denne kunnskapen i sin rene form, enkelt og greit. Men det som er det da interessante da, det er at den nøyaktig den samme kunnskapen er også til stede i Bibelen. Men det forutsetter at du på en måte må bli lært denne kunnskapen for å kunne oppdage den i Bibelen. Så det er egentlig det som er prosjektet i denne boken, det er jo da å nettopp vise at denne universelle kunnskapen av hvem vi er, den er rent faktisk også til stede i Bibelen. Så det er på en måte, hva skal jeg si, hovedprosjektet i den boken. Så, ja, nå har vi da brukt mye tid på innledningen her, men da, så, jeg vet ikke hvor vi skal gå videre herifra, altså. Kan du si noe om det, hva er svaret? Men hva er spørsmålet? Nei, altså du sa jo... Det sto på en sånn planke her. Jesus er svaret. Så var det en som hadde skrevet under. Men hva er spørsmålet? Altså jeg tolker det dit her, at det du mener, og det du har funnet ut av i disse indiske tekstene som går igjen i alt, det går litt på gjenfølelse. Er det det som er det store bildet? Nei, svaret er, hvis du skal si hva som er svaret, spørsmålet er hvem er jeg? Ikke sant? Mm. Og Jesus svarte veldig greit på det. Han sa, jeg er verdens lys. Og så den som nå er det, okay, det er litt komplisert å forklare hvem vi er, men for å se om vi klarer det da, sant, på disse minuttene vi har igjen. Så, men da må vi ta brødtesten først. Og det er om å finne ut om du vet forskjellen på et menneske og et brød. Ok? Så og aller først da, så er det noen her inne som er i tvil om at du eksisterer. Er det noen som er i tvil om at du er bevisst? Ja? Ok? Alle vet at de eksisterer, alle vet at du er bevisst, ok? Hvordan vet du det? Man vet jo ikke det. Å nei? Går det an å si at jeg er ikke bevisst? Ja, hvis man bare er i Matrix, jeg vet ikke. Kan jeg si at jeg eksisterer ikke? Går det an det? Du sier det. Jo, jeg kan si det, men altså meningen av det, sant? Altså, jeg kan si, ja, jeg har ingen tunge. Vil du tro meg da, sant? For, sant? Det går ikke an å snakke uten du har en tunge. Sant? Hvis det bare er en drøm. Ja, men det er en drøm. Ja, men det er en drøm. Altså, men du eksisterer i drømmen for det. Sant? Altså, når du drømmer, så er det jo nødt til å være noen til å vite at dette er en drøm. Sant? Det går ikke an, sant? Altså, det går ikke, altså, ikke eksistens finnes ikke. Det går ikke an å komme ut i plass og si, ja, men her er det jo ingenting. Sånn? Ja, men du er der jo til å konstatere at det er ingenting. Ja. Så ikke eksistens finnes ikke. Og det, sånn, det er aldri noen som har fortalt til foreldrene dine, aldri sagt, ja, du må være klar over at du eksisterer. Sånn? Det er det aldri noen som har sagt til deg. Fordi det er den aller største selvfølge, og det er det vi ikke på en måte legger merke til. Det vi tar det for gitt, at du eksisterer. Så hvis det jeg sier her, hva ser du her? Sånn? Ja, du ser en hånd. Sånn? Men det er en ting til som du også ser her, som du ikke legger merke til. Og det er lyset.
For det, hvis det ikke hadde vært noe lys her inne, så hadde du ikke sett noe hånd. Hadde du vel? Og det er bevisstheten. Det er det at det, hvis du ikke har bevissthet, ja, så opplever du ingenting. Og det er den du er. Altså, jeg er bevissthet, jeg er eksistens. Og så kan du si, ja, hvordan vet du det? Ja, nei, det vet du bare. Sånn? Hva kan du gjøre for å oppleve at du eksisterer? Det er ikke en opplevelse du bare vet det. Og du kan ikke bli kvitt en gang. Sånn? Selv når du sover, så kan du ikke bli kvitt det. For det er når du vågner neste morgen, så vet du at du sov godt. Ja? Men det er jo et dypere spørsmål. Så det er derfor det er det som Jesus står og mener med seg, jeg er verdens lys. Det vil si at jeg er bevissthet. Jeg er eksistens. Ok? Så var det da det med den brødtesten, sant? Når vi skulle finne ut hva er forskjellen på et menneske og et brød. Sant? Et brød er et objekt. Det har avgrensning, det har lokalitet i tid og rom. Ok? Så hvis du skjærer brød i to, så har du to halve brød. Du kan ikke holde brød ansvarlig hvis det smaker dårlig, ikke sant? Og du kan gjøre med brød hva du vil, du kan hive det i veggen, du kan spise det. Brød har en begynnelse, det har en slutt. Ikke sant? Og hvis det smakte dårlig, og du ble syk av det, så må du gå til bakeren og klage, du nytter ikke klage til brødet. Ok, et menneske, det forholder seg litt annerledes. Du kan ikke sage et menneske to, og så har du to halve mennesker. Du kan altså, ok, tryllekunstner prøver på sånne ting, sant? Men likevel, sant? Du kan miste armer og bein, og du er fortsatt et helt menneske. Så som menneske så har vi da en helt genuin, hva skal du si, kvalitet ved at vi er et subjekt. Ved at jeg eksisterer, jeg er bevisst. Og derfor så må vi behandle med hverandre med respekt. Altså vi kan ikke koste rundt på hverandre sånn som du kan gjøre med en stol. Du kan hive en stol og slenge rundt, sant? Men det kan du ikke gjøre med et annet menneske. Ja? Sånn at det at vi er et subjekt, og så kommer da neste spørsmål, ja, hvor er dette subjektet henne? Jeg sitter i hjernen, ikke sant? Hvor er det henne i hjernen? Det er ingen som har funnet det subjektet i hjernen. Så det å lete etter subjektet i hjernen, det er som å lete etter hallo-damen i fjernsynet der, inne i fjernsynskassen, sant? Men så er det ikke noe hallo-dame der inne. Sant? Eller lete etter, liksom, jeg tror det sitter et symfoniorkester inne i fjernsynet, sant? Gjør jo ikke det, sant? Så dette på en måte sprenger, handler litt om identiteter, hvor du er ikke den du tror du er. Du er ikke den du tror du er, fordi de aller fleste tror det at jeg er denne kroppen, og disse følelsene og disse tankene. Men det er ikke den du er. Det er det som er problemet. Det er at du identifiserer deg med noe som du ikke er. Enkelt og greit. Men altså, når Jesus sier jeg og Faderen er ett, så, altså han snakker ikke bare for seg selv, men det også gjelder oss. For det er bare en virkelighet, og vi er denne virkeligheten. Ja. Altså, dette er litt mye å svelle sånn bare på en gang, så det er liksom, det er ikke nok at jeg bare sier det sånn bang, en linje, og så har du liksom gått inn, og så har du skjønt det. Så dette er på en måte en kunnskap, du må dø fra ditt gamle jeg for å tilegne deg denne kunnskapen. Men hadde de undervist dette på skolen, så hadde det vært veldig mye lettere. Men altså, det gjør de jo ikke, fordi en av de største problemene i vår kultur, det er at de forteller oss at denne verden er virkelig. Men dette er ikke en virkelig verden, dette er en drømmeverden. Og grunnen til du kan bevise det er ved å stille sånne enkle spørsmål. Nå går vi fra det abstrakte til det absurde planet her, altså, sant? Men altså, du må, hvis du stiller spørsmål, ja, hvor slutter verdensrommet? Sant? Ja, nei, det klarer jeg ikke å tenke på. Sant? Men altså, det er veldig enkelt spørsmål, veldig enkelt svar. Verdensrommet har ikke noen slutt. Og hvis verdensrommet ikke har noen slutt, så kan det ikke være et objekt. Fordi et objekt har en begynnelse og en slutt. Så eksistensbevissthet, det er væren, det er bare noe som alltid er. Og det er det som er på en måte, det er min essens, det er den jeg er. Så det betyr at det, altså verden, livet, det er en konstant strøm av bevegelse. Det er som et musikkstykke. Du kan ikke stanse musikken hvis det var en note du akkurat likte. Og sånn også med livet, det er hele tiden i bevegelse. Det er akkurat sånn som med internett. Altså internett er avhengig av den strømmen som er i maskinen hele veien. Så hvis du drog ut alle ledningene i alle datamaskinene, så er det ikke noe internett. Da forsvinner den drømmeverdenen. Og det samme med denne verden. Hvis du tar ut energien i denne verden, ja, så er det ikke noe verden. Da går lyset enkelt og greit. Ikke sant? Så hvis du da liksom tenker på, ja, hvor er livet ditt frem til nå? Sant? Altså, det vekker det. Altså, i går var en veldig kjekk dag. Så hvis gårsdagen i går var virkelig, så skulle du tro at du kunne hente den frem igjen. Men det kan du ikke. Den er vekket den. Og det er jo liksom litt av det som er frustrerende når du kommer opp i den alderen som jeg er, liksom så begynner du å lure på, jøss, hvor ble årene av, sant? Nå sitter jeg her, sant? Du ser deg selv i speil, og jeg begynner hvis jeg blir litt eldre, sant? Men den,
som opplever dette, eller som vet om dette, er alltid den samme. Så hvis du kan, så det er det som er på en måte frigjøring. Og det er jo det som egentlig er å bli frelst eller å bli fri. Sant? Det er å forstå hvem du er og identifisere med det som du virkelig er. Da skjønner du det at det, altså jeg, der er ingen død. Altså jeg er eksistens, jeg er væren. Så du kan se på deg selv som en lyspære. Ja? Så det er mange forskjellige typer lyspærer. Sant? Det er 20 watt, 40 watt og så videre og så videre. Det er lysstoffrør og så videre. Og så hvis du identifiserer det med hver kroppen, så er det som at du tror du er lyspære. Men det som er det interessante med lyspære, det som er vitsen med lyspære, det er jo strømmen som får lyspæren til å lyse. Ok? Og det er bevisstheten, det er eksistens. Og det er min natur, det er det som er, det er den jeg virkelig er. Ikke sant? Og den lyspæren, det er jo klart, kroppen den ryker jo på samme måte som andre lyspærer. Og så blir de lagt i futterale og i boksen, ikke sant, resirkulering. Og det skjer med oss også, ikke sant, med no big deal om det er lyspære som ryker, ikke sant. Det skjer jo ingenting med strømmen, strømmen blir upåvirket. Så det er denne kunnskapen handler om, det handler om å identifisere seg med den som du egentlig er, og det er frihet. Og det blir frihet på den måten at da er du upåvirket av denne verden, fordi du vet at dette er en drømmeverden. Det er derfor det er kjekt å gå på kino. Fordi at du vet at det er en drøm, du vet at det er en illusjon. Det er ikke sånn at hvis de reiser til Nordpolen, så blir du bekymret for om du har nok klær med deg. Sånn? For du vet at du kan sitte der i salen og spise popcorn, selv om de skyter på lærret og så videre, så er du upåvirket. Og derfor er det kjekt å være med. Men når det gjelder denne virkeligheten, så tror vi jo dette virkelig, så det tar man andre forholdsregler. Sånn? Men når du alt kommer til alt, så er dette også en drømmeverden. Så når du er ferdig med dette livet, så tenker du, wow, det var en kul inkarnasjon, ikke sant vel? Du kan si det kommer snart neste. Ok, så nå, så dette er jo da noe av det som jeg mener jo at akkurat dette perspektivet som jeg trekker opp nå, det er helt klart til stede i Bibelen, og det blir uttrykt i mange av de historiene, og spesielt da Jesus, mange av de tingene som Jesus sier, som er et uttrykk for denne kunnskapen. Og blant annet sånne ting som, altså, jeg og Faderen er ett, og Guds rike er inne i eder. Men altså her er det altså noe som heter ikke-dualisme. Og ikke-dualisme, det vil si at det er ingen atskilthet. Det er kun en virkelighet. Og det er på en måte noe av det som er, hva skal du si, feilen eller misforståelsen i de aller fleste religioner. Det er det at religioner er dualistiske. Og dualistiske, det vil si, og det er liksom det som er vårt problem, det er det at vi lever i en dualistisk verden. For det er ingen atskilthet, det er bare en virkelighet. Hvis du ser det fra sånn et hva skal du si, fysisk perspektiv, så kan du si at alt som du ser her, det er bare en stor kosmisk suppe av energi. Men som vi organiserer, og så sier, okay, det er et menneske, det er et fotostativ, det er et bord, og så videre. Men det er kun en organisering, det er kun en mental konstruksjon. Ja, det er bra. Det er kun en mental konstruksjon av en suppe hvor alt er en helhet. Det er ingen atskilthet. Så den atskiltheten som vi opplever, det er en mental konstruksjon. Det er en illusjon. Men den illusjonen, den er så sterk at den tror vi på. Det ser ut som om vi er atskilt. Det ser ut som om jeg sitter her oppe, og dere sitter der nede. Så det er dualisme. Og det å bryte den, hva skal du si, programmeringen, det kan du kun gjøre gjennom kunnskap ved at du forstår at alt rent faktisk er en enhet. Det er ingen atskilthet. Jeg og Faderen er ett. Ok? Men denne dualismen, den er jo da sterkt til stede i religionen ved at du skaper et skille mellom Gud og menneske. Ved at du ser på Gud som en stor person. Og så er det oss liksom små mennesker som skal frykte og elske Gud i en slags sadomasochistisk, neurotisk forhold, ikke sant? Med en sånn helt sånn en selvopptatt Gud som blir sur hvis du banner og er det hele tatt, ikke sant? Altså, der kommer du liksom veldig skjevt ut over hoppkanten med denne her form for dualisme. Så du kan, altså for all del, altså, jeg mener at altså, det er riktig å tilbe Gud, men det er provisorisk. Det er provisorisk, det er symbolsk. Fordi at det er mye lettere å tilbe Ganesh, eller Hanuman, eller Jesus. Det er mye lettere å tilbe det som en person,
Men det er allikevel en projektion, det er på en måte bare et hjelpemiddel til å, hva skal du si, vekke din kjærlighet til det guddommelige. Men altså når du da går dypere i denne kunnskapen, så handler det om at det er ingen sånn adskilthet. Altså for å sitere Kalu Rinpoche, en buddhistmunk, så sier det at vi lever i en illusion av tingenes fremtredelse. Altså livet er en illusion nettopp fordi at vi skaper denne adskiltheten. Det finnes en virkelighet, og vi er denne virkeligheten. Okay? Altså vi er ikke adskilt fra virkeligheten. Det går ikke an å stå utenfor denne virkeligheten og se på den. Vi er denne virkeligheten. Vi er eksistens. Vi er væren. Det er min natur. Okay? Når du forstår det, så blir du ingenting. Da forsvinner på en måte egoet ditt. Altså det er slutt på å tro at du er noe spesielt. For det er at du er alt. Og det var alt. Takk for oppmerksomhet. Ja.